Tønsberg og Færder, det er jo mer enn bare byliv og historie, og mer enn bare skjærgård. Det har på en måte det beste av alt. I dag så er vi på tur i Færder og Tønsberg, og vi har med oss mennesker som er nysgjerrig på regionen, og som kan litt om regionen fra før, for å vise det vi mener er det beste med regionen vår. Nå har vi satt kursen fra Tønsberg brygge og freser utover skjærgården og skal ha en god lunsj på verdens ende. Det som er ganske unikt med Tønsberg og Færder, det er beliggenheten. Det tar en time å kjøre fra Oslo. Vi har torp i nærheten og togstasjonen i nærheten. Og på ganske kort tid så kan man reise fra byen og ut til nasjonalparken og ha det helt stille og rolig og idyllisk. Likte du lunsjen, Jannicke? Ja, det var veldig god. Hva med utsikten da? Den er jo helt fantastisk. Jeg skjønner jo hvorfor det heter verdens ende da. Nå har vi kommet til havna, og nå skal vi opp i kajakene og padle en tur, for denne skjærgården er fantastisk for kajakpadling. I Færder og Tønsberg så er det mye å finne på for alle. For barna så kan man jo reise på en ridetur, man kan reise på sykkelturer, det er fantastisk mange turløyper. Det er jo det som er så fint med at Færder og Tønsberg har by og natur så tett på seg. Her på brygga i Tønsberg har vi blitt tatt imot av kanskje noe av det som er symbolet på historien i Tønsberg, vikingene. Oseberg Vikingarv skal ta oss med på en rundtur i historiske Tønsberg. Nå går vi rundt i gatene i Norges eldste by, og her finner vi historier på nesten hvert gatehjørne. Opp på Slottsfjellet for å se utsikt på byen og det som en gang var kongesetet i Norge. Dette er jo helt fantastisk. Da har du utsikt sånn 365 grader utover hele Tønsberg. Veldig fascinerende også å se de gamle ruinene som er her nede ved kirke og slottsbygg. Jeg har hatt en helt utrolig dag. Og nå står vi oppe på Slottsfjell og ser utover vakre Tønsberg. Så absolutt en høgdere.